Er det lyd? Ja, det er litt nifst, men ja, vi leter liksom. Det er som i livet, som kunsten, denne abstraksjonen. Og vi er alle på jakt etter noe som vi leter etter. Jeg opplevde tidlig i livet at det å være menneske var en enslig reise. Hver enkelt av oss gikk der ute, dønn alene, og lette etter høyder våre. Og volum av oss selv under påtrykk av tid. Mitt påtrykk av tid begynte mindre bygd på Nordvestlandet i 1952. Norge var ganske fattig i den tida. Det var like etter krigen, og folk hadde et stort lokk over seg, så de forsøkte å lette på. Et stort trykk. Det var en bygd med fiske, jordbruk, småindustri, misjonshus, bedehus og andre hus for andre typer sekter. For å lette på dette trykket, så opplevde vi liksom at halve bygda ba seg ihjel, og andre halvparten drakk seg ihjel. Selvsagt var det den sammensatt som alle andre steder, sant? Men alle leita. Foreldrene mine bar på et sår. De forsøkte å døyve såret og gjøre det mindre ved å drikke. Men som barn så jeg at dette såret ble større og større. Og det var andre rastløse sjeler som ble tiltrukket til heimen vår. De kom dit og satt i det trange rommet og rullet røykene sine og var opptatt av kjemi. De dukket ned i dunkene sine og lette på stemmebåndene med alkoholen. Og til tider så ble det så høylytt at det var uutholdelig. Men møtte vi disse mennesker i hverdagen, så møtte vi kloke, innsiktsfulle blikk som hadde lest livet. Det var ofte vare mennesker som ikke helt fant ut av det, som oss alle. Vel, det var liksom som om disse menneskene ikke tålte det de så i dagslyset, og søkte tilbake i mørket. Men det var liksom som jeg opplevde på en måte at livet var latterlig og meningsløst, men det fanns glimt. Og det glimtet var også veldig basert i en fandenivoldsk humor, som ofte kom til uttrykket latter. Og det var sånn, ja, bom. Vel, jeg må lete litt. Jeg reiste frem og tilbake i tid. Mange av disse bildene, alle disse glimt av mennesker jeg hadde møtt, alle innsiktene som alle de menneskene bar på, om det var la på rangstigen, eller andre som hadde kjent på dette livet, det var ikke alltid, det var veldig litt snakk, men det var en emosjon av følelser. Vi kunne lese, liksom, hva hadde de opplevd, hva visste de. Og det har gått noen år når jeg bearbeidet disse bildene. Her var liksom bilder som jeg tegnet for heimen min en gang. Og det toalettet vårt hjemme, som ofte var uutholdelig, det representerer også en inngang til forståelse, som jeg kaller for fortelling for lukt og lyd. Jeg laget et bilde. Huset vårt lå inneklemt mellom to gårder. På nordsida lå et grishus helt inn til huset, og der gikk grisene med all sin stank. På vestsida gikk en enbondens kyr og grasa og dreit og feis. Og på sørsida gikk en andre bondens hus med det samme prosedyren og dreit og feis. Og på østsida lå fjøsen og hønsehuset. Og inne satt alle mennene da, med all sin eim og røyka og drakk, så man knapt kunne se om det var lyst eller mørkt ute, men man visste på stemninga at det var mørke. Nå hadde jeg gått noen år, så artikulerte disse påtrykkene i en skulpturserie som jeg tok med 10 år å lage. Jeg fikk tilgang på et rom med et nedlagt kraftverk på Hønefoss, som hadde store trafosteller, som leverte strøm
til det største forbruket i bygda. Det var sykehuset og krematoriet. Fødsel og død. Og det rommet trivdes i. Jeg vil begynne med den minste mann, den nyfødte, som lukta liksom ferskvare. Forhåpninger av framtida. Men det som mange ikke ofte ser, er slagstoffer av tider og genetikk og slektslegg som har gått før en. Alle som åker, alle bærer med seg, som er litt usynlige. Slagstoffene, utvekstene. Og bak står liksom samfunnet. Skolen, politikerne, menighetene. Og det er på en måte sånn ropert. Det står og roper. Kom til meg, vi frelser, vi renser, vi gjør deg lytefri. Som om det var mulig. Og så var det oss. Som sagt, tok det 10 år å framkalle disse skulpturene. Det er som for oss alle. Enkelte dager finner vi ikke rommet. Vi må bare sitte og stirre og vente. Enkelte dager kunne ikke gjøre noen ting. Andre dager kunne jeg ta sveiseelektroden og løfte 1 millimeter på en av de taggene, som er på en måte minnebanken. Neste dag kanskje 3 millimeter eller 5 millimeter. Og slik gikk det 10 år. Og så var skulpturene fremkalt. Morskikkelsen, kvinna, som var den som ofte rydda opp og lufta ut, hun visste stort sett det meste. Hun var den klokeste og bar på flere observasjoner enn vi gutter. Det er mennene, som også har slagstoff og utvekster, men som er hul. 2 meier, det kan liksom tenke seg, ok, vi skvetter sæden vår og stikker av gårde. Men det har også det som man ser, det største åk å dra på. Og til sist, i denne serien, er det morskikkelsen igjen. Så åler seg av gårde på magen og drar oss tilbake i mørket. Som 16 år gammel, i 1969, tålte ikke mer av det trykket, og innbilte meg selv at jeg kunne helbrede meg med å rømme. Enveisbillett, 20 dollar i lomma, dro jeg til USA. Rota rundt i New York, havna på Midtvesten. Stor himmel, stor stjernehimmel, kraftige solnedganger og soloppganger. Men jeg merket fort at jeg hadde hatt med meg kroppen min, og hodet leita jeg fremdeles etter. Så jeg fikk nesten magesår av å sitte i et gammelt utedass og grine dagesvis. Jeg visste, faen hva det gjort, hva var det jeg lette etter? Det var vanskelig. Men det var snille mennesker, det var fattigslig, men det var snilt. Og så fant jeg kule. Jeg vet ikke riktig om det var kraniet mitt, eller om det var en globus, eller det var en ball. I hvert fall så spratt den. Og så var det mileveis med rette grusveger på prærien. Og jeg begynte å sparke den ballen for meg og springe etter. Og slik sprang jeg mil på mil, time for time. Og når jeg var sprunget slik et halvt år, så sprang jeg hjem igjen. Men når jeg kom hjem igjen, så var trykket i heimen enda større, så jeg fortsatte å springe. Men plutselig en dag så møtte jeg en mann som sprang i andre retninger, og bang sa det. Der lå jeg, bevisst i 3 uker, hadde mistet språket, måtte begynne på nytt. Men så kom helsevesenet med en stor rulle av gassbind, som var sammensydd av nevrologisk, psykiatrisk og sosialmedisin, og tullet meg inn. Der lå jeg i 1,5 år, så begynte det å rulle meg ut igjen. Det tok 4 år før jeg var helt utrullet. Men i den perioden så hadde jeg opplevd kraften av kunsten. Jeg hadde hatt besøk av Jimi Hendrix med gitaren sin, som fortalte meg at kunsten var å sette og tenke. Og det skapte en gnist. Og også helsevesenet har også gitt meg type grunnutdanning inn i den bylten. Det kom til 1974. Jeg var kommet inn på Kunsthøgskolen i Bergen og brøt med den helsemessige forbindelsen, for jeg ville liksom være selvstendig. Der opplevde jeg noe nytt. Jeg kom inn og fikk en ny familie, kunstfamilien, og det var en sterk opplevelse. Jeg møtte Marit, Hanne, andre venner, kunstnere, kolleger, Eilif Amundsen, kunstmuseer. Det var som en åpenbaring.
Og så må jeg forstå at etter første året så sluttet jeg skolen og lette i meg selv for å finne fram det jeg var på jakt etter. Og det bildet her representerer den perioden. Et sjøportrett som vi kaller for «Jeg selvsagt». Etter det første året jeg hadde arbeidet alene, så søkte jeg og kom inn på Kunstakademiet i Oslo på malerilinja. Men jeg ventet et år med å begynne til 1977. Det var ganske nifst. Det var nesten som å komme tilbake til folkeskolen i første klasse. Et bilde liksom av å i friminuttet rote rundt der ute i skolegården, lengst ut mot gjerdet og sparke snøen. Og gjengen på hjørnet var der som alle andre steder. Så stod og røyka og visste alt. 1 + 1 = 2. Mens innenfor så møtte de andre som sa det kan godt bli 3, det kan godt bli 3. Så det var alltid en sånn forløsning. Det var ikke noe sannhet. Og sekter og sannhet er noe av det verste jeg vet. Men det viktigste i en sånn bolk er å få innsikt og kunnskap og trygghet i kunsten. At mange, sånn som vi alle, leter i det store bildet. Det var liksom apparater rundt kunsten, kunsthistorikere, museer, samlere, alt det der. Det var en stor familie, og det var også fantastisk å oppleve. Men det viktigste var å knytte bånd til kolleger. Samtidig så kom fra forskjellige steder i landet og lete eller utlandet og lete etter noe som det bar på, med forskjellige, som vi er alle, genetisk, med forskjellige analoge minner. For kunsten er den største metafor til forståelse og innsikt for oss alle. Så det er liksom på en måte utgangspunktet. Jeg var veldig selvdestruktiv i en bolk av det. Så stort sett det jeg lagde, destruerte. Men det stod hjemme det sjøportrettet her. Og det hadde jeg med meg hjem til Hønefoss. Eller det vil si, et lite intervall. På den tiden så var det plutselig mange som begynte å reise ut. Kolleger. Noen dro til London, til Berlin, til New York. Men det var ikke sterkt nok til da, så jeg flyttet til Hønefoss. Til Marits, heter det noe? Heimhus, eller huset vokste opp i. Med svigerforeldre og alt det der greiene, så jeg måtte finne ut av. Sant? Og det var en veldig fremmed kultur å være på Hønefoss. Østlandsområdet var helt annerledes enn Vestlandet. Jeg måtte begynne å lete. Da jobbet jeg mye med grafikk, og begynte å reise rundt. Blant annet dette linosnittet her som heter Kryp. Jeg fikk en klisjé fra Grand Hotel i Hønefoss, fra dansegulvet, og alle de små hullene, hvite flekker noe sted. Det er for stiletthælene for damene fra 60-tallet. Så det er alltid mange måter å lete på. Så begynte jeg å lete rundt i distriktet og finne topografi som ligner litt på Vestlandet. At det var noen sånn hule, berg og et eller annet som ligner på det er jo litt fjell da. Og så begynte jeg å dra på søppelfyllinger, og der oppdaget jeg en ny identitet. Det var 2 eldre menn som heter Brødrene Evensen. De regumerte dekk. Og etter dere slippte dekkene, så samlet de gummistolen i søppelsekker. Så ringte de meg og sa, nå må du komme og hente sekken. Så slik var det. Uten mål og mening så samlet jeg gummi da i 2 år. Fikk fatt i bildekk, og som jeg med kniv skar ut kjernen av for å lage en søyle. Og sånt holdt jeg på. Og jeg fikk tilgang på en nedlagt gjødselkjeller som jeg fylte med alle de materialene. Og 2 års samling var enormt, det var store mengder. Og så, første bildet så jeg har jobbet med grafikk i stua vår, det var stua vår hjemme. Og så installerte transportbånd og snittmeter og gummispånd, det lukta vanvittig i huset. Så svigerforeldrene mine lurte fælt. Ikke tjene penger, og faen kan han drive med. Men det gikk jo greit. Jeg måtte liksom bare gjøre det. Og ja, det er også fortellere. Det rommet kom tilfeldig Stig Andersen og Harald Flor forbi og så. Og det tente veldig på det. Og Stig da jobbet i NRK, hadde tilgang på studio, så det flyttet først alle de mengdene av gummi inn til NRK-studio og bygde opp en helt rom i NRK-studio for å filme. Og Bjørn Engvik som er her, han filmet den prosessen hvor de lette etter de materialene, eller lette etter meg selv, alt ettersom.
Så kom Per Hovnak forbi og så det rommet, så sa han, «Å, dette må på Høvegodden», sa han. Og så fikk jeg tillit og tilgang ned i kjellerrom på Høvegodden, og lette frem det rommet over 3 uker. Her ser dere glassdekken med gummispon, som jeg la utover gulvet, og det var nedgangspartiet til rommet. Det var en vindertrapp inn i den store tønna der, eller sylinder, man kom ut i, og det var 2 veldig dempede lamper på 150 watt, så det var veldig mørkt, og folk gikk ustødig på gummispon, og det var veldig sterk lukt. Så det med lukta, det var en stille lyd, men lyden sitter alltid inni oss. Og den lukta er noe som også vi alle går og bærer på som et element. Det er liksom ikke nok med boklært innsikt. De snittene da, jeg jobbet med i den perioden, parallelt, det inkorporerte da i Inderom 1 på Høvegodden. Det har jeg også hatt en sterk opplevelse, for det viser at jeg tegnet ikke, skisset ikke for å komme frem til de motivene eller snittene. Jeg hadde det inne med, og når motivet var liksom modent og klart, så gikk jeg rett på klisjeen, og skar til jeg var helt utmattet, men da visste jeg at da var trykket ferdig. Og så var det å trykke det, og så lete videre. Det trykket her heter Kunstnerens reise. Og det her blikk, det var sammensurium av materialer, men det var også en identitet for heimbygda mi som jeg måtte prøve ut. Og det var påtrykk av tid som jeg snakket om. Det er en søylen av de gummidekkene som jeg skal kjerne ut av. Kunstnerens reise og ritt. Og redsel i bakgrunnen. Og så ble jeg valgt til å representere Norge på Sao Paulo-biennalen. Det var en stor mesterhall som Oskar Niemeyer hadde tegnet. Det var ikke lukket rom, så vi måtte lage en kjerne, utvendig kjerne. Og det var en veldig god venn med Anne Henriksen, som tegnet ut den der konstruksjonen, som vi da først bygde opp, og så fylte vi, og så ser dere Per Hovnak, meg som litt yngre, og Harald Ordam, som var en veldig nær og god kollega og hjelper. Og det er inngangen til det rommet, som ikke da er bilder fra innsiden. Inderom 2 i Berlin. Parallelt med at jeg samlet gummi, så samlet jeg speil. De sterke lyset kom også inn i isolasjonen min. Det er stålkonstruksjoner og speil og 3000 watt lamper. Jeg ville at tyskerne gå inn i rommet, jeg skulle høre det knuste speilet, men det var liksom veldig ordentlig som tyskerne, så det gjorde ikke det, så jeg måtte gå inn selv. Og det her er bildet sånn i ettertid, som minner meg på liksom også litt fra Spjerkavika, oppveksten min, at lærdommen for heimen og livet rundt, så hadde jeg lett med å liste og gjøre meg usynlig. Så hvis det var en lyktestolpe, så laget jeg lyskjerne, så gikk jeg alltid utenom lyskjegler og observerte det som var inni. Og det er kanskje ganske, ja nei. Inderom 3, Venezia-biennalen, hvor jeg opprinnelig ville jobbe ganske aggressivt mot den finske kunstner Jukka Mäkelä og den svenske Rolf Hansson. Det hadde vi avtalt. Men de var da veldig populære innenfor markedet, så de var redd for forstyrrelse, så de sa nei takk til sist. Og da trakk jeg meg inn i et hjørne. Det var 3 trær der som vokste naturlig inn i bygget, og så regnvannet og atmosfæren kom liksom ned i bygget, i rotsystemet som lå i bunnen. Jeg boksa inn trærne med en perforert rustfri duk, slik at fuktigheten og atmosfæren kunne komme ned og ut i rødsystemene, og ut til oss som stod på utsida. Det var som å liksom puste tilbake i oss selv. På innsida stod det avbarka strestammer som var boksa inn i glass og knust speil på gulvet. Men det rommet der var lukket, ingen kunne gå inn i det. Og på utsida, dere ser de små dottene, det var bunker av hår. Hår har en spesiell historie i livet mitt. Som guttunge så
jobbet jeg for å tjene penger i en herrefrisørsalong. Så jeg grunnen sånn ut, for det var et hjørne. Det var dør innenfor hjørnet, det spisse hjørnet der. Og det var ganske lite rom. Og alle i bygda kom liksom der og ventet på tur. Sånn. Uansett klasse, uansett posisjon, så satt de der og ventet på tur. Det var sånn blanding av usikkerhet, men det var en observasjon. Og jobben min var å koste hår, og jeg samlet det håret i en papirsekk. Og hver lørdag så reiste jeg ned i fjøra i tusmørket og satt fyr på den stekken. Jeg tenkte, det er liksom alle forskjellige folk, om det er presten eller alkoholikeren, så brenner genen like godt, og de alle sammen går til helvete. Så det var en fantastisk forløselse. Indre Rom 4 på Luciana-museet, hvor du kunne velge å gå inn i en sjakt som var 10 meter dyp, som var veldig smal, vende om og gå ut og bli blendet av en sterk lampe. Eller du kunne velge å gå ut på enda smalere plattform mot 1000 watt lyspære i enden av rommet, hvor det lå glass på pigger på utsida. Og der hadde tydeligvis en dame gått og stanget mot lampa og dottet til glasshavet. Men hun hadde overlevd, og det ble reparert, og alt var bra. Alle de 44 installasjonene mine destruerte, borte. Jeg var ferdig med det, og de hadde framkalt hva jeg lette etter, vekk med de. Og så Indre Rom 5, som nå har vært på Samtidsmuseet, som skal nå flyttes til det nye museet. Så kanskje mange av dere har vært inne i, opp en trapp, inn i en smal korridor som er full av lyd, ettersom vi beveger oss, og inn i lyskjegler, 1000 watt lyspære, utgjør veldig sterke varme. Et rom for å lete i seg selv. Festspilen i Bergen, objektet til mor. Og neste rom, familien. Objektet til bestemor, portrettet av bestemor. Trappa, som liksom var trappa hjemme, hvor jeg ofte måtte liste meg opp for å gjøre meg usynlig og finne en krok å sove i. Så trappa representerte veldig mange ting, også moralen, eller skinnhelligheten på en måte i bygda. Det der med himmelstigen og alt det der frelste greiene, som jeg ikke forstod noe av. Objektet til bestemor, portrettet mor i enden. Rommet til far, objektet til far. Objektet far. Rommet til far, portrettet, 2 objekter, og i enden var et trapp, hvor det gikk opp 2,5 meter, og endte opp i et rom som var 20 meter dypt og 10 meter bredt. Og den smale plattformen, det var kanskje på 40 cm, den gikk halvveis inn i rommet, 2,5 meter over bakken, og stupbratt ned, ingen rekkverk. Så der måtte du gå inn og oppleve, jeg kalte det på en måte for et selvportrett, men også det var konfrontasjon med deg selv i de tomme glassene og tomme rammene, så var det kun alene i det rommet. Og i rommet jeg er alene i, det gjør en veldig spesiell resonans. Der leter du alle de rommene som ingen andre har innsikt i enn deg selv. Så måtte du gå tilbake, enten med ny tanke i hodet, eller en tom tanke i hodet, alt ettersom, og gikk ut. Det var også inkorporert 4 malerier i den utstillingen. Der er familien, bestemor, mor, far, søstera mi og meg. Det er utført i eddiksyre på ullfilt. Bestemor, formatet er kanskje 2,5 ganger 2,5 meter, jeg kan ikke helt huske det. Mor. Far. Og prosessen for å lete frem bilder med eddiksyre på ullfilten. Jeg ser dere bilder som henger nå ute i foajeen eller ute i restauranten. Og det ser rosa flekken på veggen. Det var veldig aggressive stoffer. Dere husker det at foreldrene mine var opptatt av kjemi, og jeg var også litt opptatt av kjemi. Men det var aggressive stoffer, så alle strømledninger i rommet ble rosa. Og kraniet som lå i hylle
Det var tanngarn også rosa. Så det var sikkert ikke bra for helst å jobbe med det. En annen serie på 3 enkeltbilder, også med eddiksyre på ullfilt. Det ble senere vist på en veldig spennende internasjonal utstilling i Helsinki som heter Ars 95. Det var fantastisk å få den tilliten å bli invitert til sånne utstillinger hvor du møter kolleger fra hele verden. Det er et stort utvekslingskammer som er uendelig. Det var også det bildet var med i samme utstillingen. Der er det vist på F15 utenfor Jeløya, hvor Jette Sandqvist var direktør. 8 rom for malere. Og så selvportrettene mine, som ikke er leit etter den narsissistiske gjengivelsen av meg selv. Men det er fortsatt en leiting etter alle disse rommene vi alle bærer i. Sant? Hva tåler vi? Hva er det for noe? Kan vi kvitte oss med alt? Så det er vi sur at vi var for å finne ut av. Men det er helt nødvendig. Det er liksom som et redskap jeg må bruke. Naturen, alle elementene, hvordan innvirker det på oss? Hvor leter vi best den? Det psykiske kaoset, virvaret, fortvilelsen. Og alle de rommene med forskjellige teknikker leter jeg ofte i med hodene mine. Eller våre. Forskjellige teknikker er også i oljemaleri, og i perioder leter. Når jeg har koloritten i meg, men det er ikke så ofte, men han kommer tilbake av og til. Et sjøportrett som et tidlig stadie, også et verk som er i Nasjonalmuseet. Også noen ting fra Festspillene i Bergen, jeg har glemt det, men det var flere verk der som også er i Nasjonalmuseet. Og så en ny undersøkelse med de punktene som sitter i oss av erfaring, som vi sorterer daglig, hvor jeg også bruker refleks, som jeg kaller for atljos. Så fikk jeg tillit til å bli invitert som gjest på tegnebinalen på Stenåsmuseet. Den lå der med klubbsky gamle dager. Og her er sjøportrett som nå er i Astrid-Fearnley-museet. Og lampene som ofte kommer tilbake til, liksom skal forstyrre oss på en måte, eller gjøre oss overvåkne. At vi kjenner etter, at vi er på alerten på oss selv, hvis det er mulig. Der er flere bilder fra samme utstilling. Det er veldig viktig for en kunstner å få tilliten til å gjøre et utvalg, prøve ut arbeidet i en større sammenheng med andre kolleger. Og så en serie med sinstrobjekt. 2 møbler, 2 stoler. Den første har glassstenger i seg, og noen forsøkte å sitte på den, men det gikk ikke særlig godt. Og den andre kan dere sitte på, for den har stålstenger i seg. Helsevesenet og arkivskapet, pasientbenken og psykiatristolen. Salongbordet, persienner og lengst til høyre alternativ behandling. Det også er faktisk i sammenheng til Nasjonalmuseet. Og så en utstilling i Ålesund på Jugendstilsenteret. Det rommet her tilhørte apotekeren. Og når jeg kom til det lokalet, så var bordet dekket med porselen. Og lysestaker og stolen stod inn til bordet, klar til den store familiemiddagen. Et ryddevokt altså var på bordet, sa stolen ut mot langs veggene, dekte det med ullfilt og glasspigger, og kalte verket «Velkommen heim». Det er også elegant og vakkert, sant? Det vakre, det forføriske vakre som vi leter etter.
Alt dobbelt. En annen utgave var fra Hara-museet i Tokyo, hvor de måtte lage en glasspassasje i rommet. For det var så mye jordskjelv i denne regionen, for folk var redd for å kanskje dette mot veggene mens de var i angst. En siste utgave av den utprøvelsen på Galleri Vang i Oslo. Astrid Fearnley-museet, i møte med en god venn, Tom Sandberg. Han er ikke blant oss lenger, men det var en vakker historie å lete fram de lokale sammen. Det var det gamle Astrid Fearnley-museet. Og der lysbokser, det var som et stort lotteri. Du kunne åpne liksom en hver av luken. Hver gang du åpnet luken, så fikk du gevinst. Sant? Du fikk 1000 watt rett i trynet. Så du vant liksom alltid, hvis du turte. Og her er en utstilling i Rostock. Den tiden var før muren fall. Og der måtte du også på en måte balansere og la være å trakke på hodeskaller. Og så skissene mine. Skissene mine, alt er grunnlag for å finne fram til det jeg leter etter. Kildene av kunnskap, folka i bygda, blikka deres, innstikkene deres, så man kunne avkode og lese øynene. All den informasjonen, tausheten, alt det innholdet som var så sterkt, men du måtte da lære å tørre å se gangmønsteret, psyken. Det var kanskje det viktigste kunnskapsgrunnlaget jeg har i livet mitt. Det å liste seg rundt i bygda mi. Og så var det historier som sjømann som dro langt ut på det store havet, krysset ekvator, tittet opp i den store stjernehimmelen, elementene, og ned i det store svarte havdypet, motpolene, magnetismen, havstrømmene, alle typer krefter som også sjømann kunne fortelle en. Det var ikke bare en person som gikk ut og ventet på å komme i havn for å få seg knull eller fyll. Sant? Alle mennesker er ute her på et alvor. Og innstikten som vi alle bærer sammen, alle forskjellige kunnskaper vi har, så er vi kan dele. Og det merker man ofte. Vennskap man knytter seg, så varer livet ut. Det er ofte sånn folk som leter etter noe som har paralleller. Og det er også veldig vakkert. Også tørre å titte inn i tomheten. De dagene ikke vi har noe å lete etter. Hvor det er blankt. Hvor man liksom sånn, hvor skal jeg gjøre meg? Og så en opplevelse fra Midtvesten en gang jeg passet kveg for å tjene svarte penger for å komme hjem. Da satt jeg ofte en timesvis og passet så kvega, og så på det lå og drøvtygde med så svære øynene sine, så speglet himmelhvelvingen, så lå det og tygde med så 4 magene sine. Og da fikk jeg en sterk opplevelse av å begynne å titte inn, forstå innsiden av meg selv, volumet av meg selv fra innsiden, kraniet, hvordan så det ut på innsiden. Og det var en fantastisk erkjennelse. Ja, jeg tenker at denne personen her representerer også den andre type kunnskap, som jeg nevnte vi alle bærer med oss. For å forstå den formproblematikken, det trykket fra innsiden, det dobbeltkrummet, så var jeg også i en periode i samtale med matematiker for Senter for industriforskning, nå SINTEF, som kunne gi meg en del innsikt og forståelse, men ikke egentlig kunne forklare hva jeg lette etter. Og en kjemiker som heter Alexis Papas, som hadde stor betydning for meg, han koblet meg til CERN, hvor jeg var en ukes tid under jorda med atomslynger, og fikk på en måte forståelse og et lite innblikk, kanskje ikke teoretisk, men fornemmelsen av kvantifysikken. Det er også veldig spennende. Alle de tingene lå grunnlag for det jeg leter etter. Alle elementene vi omgås i naturen, alt det vi undrer på. Og kaoset, det psykiske kaoset, de dagene vi ikke får noen ting til å stemme, men det er masse løse tråder.
Og noen dager har vi det bra, da strømmer det rundt og tenker gode tanker, kroppen virker, deilig, deilig, erotisk, alt. Og det er også sånne rom man kan nå fatt i hvis man har det bra. Og så som en gang, de elementene våre, tenkinga ute, vi reiser på fjellet eller til havet, i skogen, for å finne et rom som vi er alene i. Solskinn, måneskinn, himmel og hav. Som det ofte sier i uttrykket. Himmel og hav. Himmel og hav. Himmel og hav. Himmel og hav. Ja vel, alle de kunnskapskildene som vi snakker om, fra heimbygda mi, fra teori, det skulle prøves ut det form vi leter etter. Og da, ved en tilfeldighet, så kom vi over en bedrift i Degerfors i Sverige og møtte Karl, et nydelig menneske. Fantastisk fyr, snill mann. Han syklet rundt i bygda etter arbeidstid med en tuba på et spesiallagd bagasjebrett, og syklet rundt i bygda og spilte for det som var trengende. Han var en utrolig snill fyr, og innsiktsfull. Og Stig Fredriksson, som var kanskje noen av de klokeste mennesker jeg har møtt. Han kunne alt om molekylen i stålet. Med tilførsel av varme og trykk kunne han danse med stålet og lete frem de dobbeltkrommene vi var på jakt etter. Ja, det digitale tidsalderen var ganske fersk den tida der, så det var en veldig sånn analog, lang prosess å lete frem disse rommene. Hva jeg tålte av påtrykk. Men Karl og Stig kunne sitte der og lytte. De kunne forstå liksom dit, men ikke lenger. Sånt. 1 millimeter, 1 meter, alt ettersom. Og det var en fantastisk prosess. Dere kjenner sikkert de tingene fra Gardermoen. Og det prosjektet på Gardermoen kalte også Alexis som hyllest til den kjemikeren som hadde betydd mye for meg. Det ser dere også den som henger ved jernbanedelen. Men de tekningene er også en reise som er spennende. Og her er liksom bomlingen som jeg kaller den. Der ser dere en egen ferdigprodusert, hvor vi med hjelp av varme og trykk og 10 mm rustfrie stålplater har presset, reitet, sveiset og slipt. Det tar veldig lang tid. Det tar kanskje et år å fremkalle de skulpturene. Det ser også, og så er han ute på reise, så kan han ned og syrevaske seg, for å liksom vaske seg, liksom gjøre seg ren. Og så blir han sandblåst, og så er det første plassering på Gardermoen, før han senere blir flyttet både hit og dit. Og her er en annen skulptur under produksjon som heter Larger Body, IFB. IFB er initialene til en person på Midtvesten som tok hånd av meg. Larger Body var modellen til den skulpturen, var med en konkurranse som Kofi Annan i sin tid, før han var generalsekretær, så var han leder for UNIFIL-styrkene, og som også har fått fredsprisen. Og de pengene står på bok i 10 år, så vil han bruke pengene til skulptur som ære for de falne UNIFIL-soldatene. Det var en veldig spennende tid. Vi var til New York, det var Per Kirkeby, Karlstad Mattas, Jenny Holzer og meg som var invitert. Og vi lagde modeller og tegninger, det var der i New York, og alt var spennende, men veteranen ville plutselig en dag, nei, de ville ha biljardbord og sosiale ting rundt seg selv, de ville ikke bruke penger på kunst. Så det ble ingenting av noen ting. Det var 2 privatpersoner i Oslo som elsket kunst. Det så modellen og tenkte, søren, det brenner rundt muligheten for å få produsert de tingene i Degerfors. Så de kostet produksjon. Sparebankstiftelsen kjøpte den, og deponerte på Henny Jonstad Kunstsenter, hvor den står i dag. Og så er det skal, eller skalle, som jeg kaller den, som også er hul. Du kan gå inn i den. Den er ikke lukket. Det var det Bente som var konsulent på i Kristiansand, på liksom for den høyskolen i Agder, eller Kristiansand, det var noen het for noe. Og det ser jeg også i verkstedet. Det var en gammelt verksted med vannkrafthydraulikk og store ovner for å varme opp stålet. Her ser den skulpturen ferdig plassert
foran universitetet. Og folk kunne gå inn i den for å søke ly. Om de hadde noe å søke ly for. Så det membran UD1, som står for den Forsvarets hovedadministrasjon. Under avdykningen kom forsvarsminister bort til meg og sa, jeg forstår hva membran betyr. Men hva betyr UD1? Sånn? Det måtte jeg fortelle henne. At den gangen, for lenge siden, når jeg var inntullet i bylten, og på øyeblikket var innlagt på psykiatrisk avdeling, den tida mannfolk var mannfolk, vi dro i militæret for å beskytte kvinner og barn, som om det var mulig. Og da fikk jeg tilsendt vernepliktsboka mi. Det kom en hand inn i bylten, og leste et husmørke, og det stod udyktig 1. Så tenkte jeg, ok, udyktig her og udyktig der. Men jeg kunne komme tilbake til Forsvaret senere med kunstverk, som egentlig var et våpen. Og det viste et åndelig våpen. Og den sonden på toppen, den kunne avkode alle hemmelighetene forsøke å komme inn i bygget på, sånn dokumentmappene, som computerne. For tiden er statsministeren også der, men de har masse sånne forsvarshemmeligheter og politiske hemmeligheter. Sånn. Men den skulpturen avkoder alt, og lager den som chips inn i magen, og plutselig en dag så er den vekk. Så man kan ikke skjule noen ting. Noen år senere, her på Kunstnernes hus, gjentok jeg den titelen som var de 5 skulpturene, som jeg jobbet med over 10 år, med en undertitel, fortelling for lukt og lyd, undertitelen «Ikke visst om jeg vil mer». Det var også undersøkelse av mindre dobbeltkromme, og også volum utført i stangstål. Ja, det er forskjellige skulpturer. Den til høyre er nå i Bergen, den i midten er på Luciana, og det innebærer private samlinger. Her er tekning, et av de første verkene jeg jobbet i den serien, vekta lunge kråkelyd. Jeg begynte å finne fram den motstanden i meg. Campingtur Gudbrandsdalen. En campingtur hadde jeg opplevd som 13-åring. Og skrekkelig tur. Men her er i hvert fall tilbakebildet. Velkommen hjem 2. Utgjort 11 senger og 3 stammer. Og alt 3000 watt lyspærer. Den reiser, vi reiser i. Ikke bare meg, men vi reiser alle i lag. Liten detalj. Live Kols, som også nå er i Astrid Fjelldal-museet, et sjøportrett som tilhører Moderne Museet i Stockholm. Jeg må nesten avbryte med litt historie. Det verket da ble innkjøpt av Moderne Museet. Jeg hadde en gammel Chevrolet, det var februar måned, kaldt og fuktig. Jeg slang det bak i bilen og rullet rundt og kjørte til Stockholm med kasse full av glasssplintere og de piggene. Og banket på døra bak og ble møtt av en person med hvit frakk, ble sjokkert. Jeg kom inn med den rullen. Men de tok imot han, og i forbindelse med en retrospektiv utstilling på Henning Onsdag-kunstner i 2011, så kom en fantastisk langtransport med 2 menn ombord, kjørende helt fra Stockholm. Og bare en lang kasse som man trengte herfra bort til de musikerne, gul og blå. Og den skulle stå et døgn og avklimatisere seg. Så tok den ny kasse ut av den første kassen. Og så 3. dagen kom en kurator flyven fra Stockholm. Og hun brukte 3 personer fra Høvegården, pluss seg selv en hel dag for å pakke opp de juvelene, sånn glassplintrene, og ta bilder av dem. Så det er ikke rart det blir dyrt. Draumen, framsiden av draumen, baksiden av draumen, i møte med Live Kols, velkommen hjem 2. Detalj fra draumen. Også noen på den tiden, ikke det var på en måte, det er også såret i oss, som vekster hos alle, samtidig som det er også en realitet, for det viser at også jeg hjembygda meg, enkelte som ikke har økonomi til det. Når en rute ble knust, så dyttet det liksom underbukser og undertøy og alt inn i sprekker for å tette, for å isolere. Det var en helt annen økonomisk tid. Og så var det ut
og ferdig med den. Og så kommer et offentlig verk som står på Hjerkinn på Dovrefjell. Den heter Mental genbank. Det er en serie skulpturer som Sparebankstiftelsen har plassert rundt i Østlandsregionen. Den var laget av nippoflenser, som egentlig er veldig tjukk vegg av nippoflenser som er produsert til oljeindustrien for å ta ut den oljeformuen vår. Og hodeskaller, som jeg kaller de. Det er halvkuler som er presset i tjukk stål og sveiset sammen som kuler. Den ligger der ute i landskapet, og det går noen veldig rare rykter på Dovre. Det kan være rare lyder der om natta. Så jeg kan begynne å lure på om det er moskusen som bruker en sånn paringsautomat. Det er ikke godt å vite. Og der ligger den da i store landskapet. Sinnsbilletter er utstilt på Kunstnerforbundet noen år senere, hvor det henter fram med å brenne og skjære og male. Det var også en utstilling som var dedikert til Stig og Tom. Stig Seterbakken og Tom Sandberg. Gode venner som ikke er med oss mer, men som har betydd veldig mye for livet mitt. Og det er sykehuset. Sykehuset er nå i Stavanger kunstmuseum. Det trenger litt helbred. Og så er det rommet. Barndommen, ungdommen og voksenheten. Det som jeg snakket med Lotte Konolund en gang for lenge siden, jeg mener at vi kommer ikke lenger enn egentlig barndommen og ungdommen i oss. Vi blir voksne og lærer oss ting, vi kan forvalte kunnskapen vår og nå veldig mange ting handlingsmessig. Men mentalt så kommer liksom ikke lenger. Det er liksom som når folk blir gamle og senile. Da husker jeg liksom ikke det livet jeg lever med familien sin, men jeg husker søskene sine og foreldrene sine. Det er liksom sånn fram og tilbake i tid. Det er reise. På ingen måte uviktig å bli voksen og forvalte etikken i oss selv, men grunnlaget blir lagt i barndommen og ungdommen. Her er barnesenga og barnerommet. Barnesenga. Omgivelsene i barnesenga. Eller spegling av barnesenga. Eller spegling av omgivelsene til barnesenga. Disse verkene ble også vist på Henny Onsdag Kunstsenter første gang i 2011. Her er ungdomssenga. Ungdomssenga. Detalj. Voksensenga. Hvor vi spegler oss og prøver liksom sånn å vente og gjøre oss vakker. Forberede oss. Speglinga av voksensenga. Framkalling av et bilde. Det er en veldig lang prosess å lage de elementene som ligger til grunn for den. Og så legger jeg da varm voks som er dekket kullstiften med, som er tegnet i platene. Og så legger jeg på tennbriketter, sånn som vi har i ovnen for å fyre opp når vi ikke har noen aviser. Og så sette fyr. Og så må man liksom vente da, til bildet er fremkalt. Og vente på øyeblikket. Ikke stoppe det for tidlig, men vente. Med intuisjon og fornemmelse vite at når er det fremkalt. Det går nesten til helvete, men ikke riktig. Vente litt til. Og det er en sterk opplevelse å stå der, men så må du plutselig da slukke det, ellers blir det destruert. Og der ryker det seg på plass. Der er verket, sirkelen, og som også var vist på Hode ved hode på Munch-museet. Et annet verk fra Munch-museet, Hode ved hode, meg, mor og Edvard Munch. Det var veldig spennende å få den tilliten. Det var en stor etterutdanning å komme ned i magasinet og kunne velge blant hans verk
å gå i dialog med tiden på en måte. Og alvoret i kanskje den erfaringen har vært veldig viktig. Så er det oss igjen. Vi som går hver for oss og leter etter hodene våre. Men det er mørket inni oss og strømmer mot lyset. Det er også produsert av deler fra oljeindustrien, som kanskje har blitt rønket og funnet noe feil ved legeringer eller sveisegradene, og blir da returnert til Stavanger-området, er for fattig og lager den åndelige delen av formuen vår. Norge i dag fra 1952 har blitt veldig rik. Det er godt til tider, det er selvfølgelig økonomien er veldig viktig og godt redskap, men det er også en fare ved det, som vi alle vet. Ikke minst elegansen det medfører. Elegansen er kanskje noe av de tingene i tida som jeg er mest redd for. Elegansen i hverdagen er de materielle. Liksom elegansen i overvåkningskameraene. Elegansen i vaktselskapene. Elegansen i angsten. Elegansen i kunsthistorien. Elegansen i kunsten. Elegansen i museene. Vi må liksom ikke bli sløylærerkunstnere, og museene må ikke bli frisørsalonger. Vi må korrigere, alle må korrigere seg selv, korrigere tiden. Hver for oss er vi rimelig hjelpeløse, men i lag, sammen, kan vi utgjøre noe alle sammen for å forbedre den avstand som lett oppstår. Så vil jeg avslutte med det vakre. Men vi greier ikke helt å se det vakre uten vi tør å kjenne etter ubehag i oss. Såret vi går og bærer på. Den innstikten som hver enkelt av oss kun har tilgang til. Slippe fram den, ser vi kunsten. Takk for meg.